Hei, velkommen til Dormakaba. Nå skal vi vise hvordan vi legger til en nettverksenhet. Nå skal vi ta oss og legge til en DKey-nettverksenhet. Så det første vi gjør da, det å gå inn i admin-appen. Og det første vi må gjøre, det å konfigurere selve nettverksenheten. Så etter den da blir koblet inn til en strømkilde, så trykker du da på nederste ikonet, nummer 2 fra høyre. Du trykker på administrer tilbehør. Og legg til ny DKey-nettverksenhet. Så det vi gjør da, vi trykker på selve kamera, og bak nettverksenheten så har du en QR-kode som du da skanner inn med telefonen. Og du må da trykke inn den øverste knappen på nettverksenheten. Og da gjør vi det. Og da vil den da pare seg opp mot telefonen via Bluetooth. Du får en forespørsel om å koble sammen. Da trykker du koble sammen. Så for å komme videre så trykker vi på installasjonsveiledning. Og i det tilfellet her så skal vi ikke ha noen PIN-kode på nettverksenheten. Så da huker vi bort den boksen og vi trykker på konfigurer. Så når dette her har blitt gjort så det neste vi må gjøre da konfigurere Wi-Fi'en. Og da trykker du på neste konfigurer Wi-Fi. Den ønsker da å koble seg opp mot nettverksenheten. Koble til. Vi trykker da på forstørrelsesglasset for å finne riktig nettverk. Og i det tilfellet her så det TP-Link nettverket vi skal bruke. Det dette her. Når du da trykker inn passordet så trykker vi da på konfigurer. Nå den her klar for å legge til som tilbehør. Så etter du har trykket OK, så går du til dørene dine, og du trykker deg inn på selve låsen din. Den kobler seg opp mot døren. Trykk administrer, og trykker på plusstegnet på tilbehør. Da tar du QR-koden som på baksiden av nettverksenheten. Skanner den inn. Den fant. Opprette tillatelse. Aktiverer nettverksenheten. Der den da riktig konfigurert. For å da teste dette her, så kan vi da ta og låse. Vi trykker på globusen som på låsen du valgte. Og her kobler den seg opp. Vi ser da at nå den låst. Vi trykker da på hengelåsen. Og den da låst opp. Og sånn legger du ut til en DKey-nettverksenhet. Hvis noen av punktene over ikke fungerer, du kan gjerne kontakte oss på support.no@dormakaba.com eller på telefon 40 55 32 22.